Manganmangel kan være en utfordring i mange kulturer. Spesielt hvis du har høy pH eller luftig sovebed. For å løse manganmangel så kan man bruke Yaravita Mantract Pro. Det er en suspensjon som inneholder mangan, og den kan forebygge manganmangel på en god måte. Yaravita Mantract Pro er enkel å bruke, og kan tankblandes med de fleste plantevernmidler. Husk å sjekke blandtabeller før du blander, og vær nøye med rengjøring av sprøyta både før og etter bruk. Mer informasjon om Yaravita Mantract Pro det finner du på yara.no eller i gjødselhåndboka. Og husk, det er bedre å forebygge enn å kurere.